sendt Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 52, fredag 1684-1690. Gravferdsfeiringen. Kristen gravferd meddeler den døde hverken sakrament eller sakramentalium, for han er godt hinsides den sakramentale økonomi. Allikevel er den en kirkelig og liturgisk feiring. Kirkens tjeneste utføres med det for øye, både å uttrykke virksomt samfunn med den avdøde, og å gi gravfølge del i det, og å forkynne for sørgeskaren det evige liv. De ulike gravferdsriter uttrykker den kristne døds påskepreg, alt etter forholdene og skikkene i hver region, også når det gjelder den liturgiske farge. Den romerske liturgis ordo exequiarum foreslår tre slags gravferdsfeiringer, alt etter de tre steder de finner sted på: hjemme, kirken, kirkegården, og i samsvar med den betydning familien legger i begravelsen, stedets sed og skikk, den lokale kultur og folkeframheten. Følgende forløp er for øvrig felles for alle liturgiske tradisjoner, og innebærer fire hovedmomenter. Forsamlingen hilses velkommen. Feiringen begynner med en troshilsen. Den avdødes nære pårørende hilses med trøstens ord, i nytestamentlig betydning, den hellige ånds styrke i håpet. Forsamlingen samlet i bønn venter seg også det evige livs ord. Når et medlem av fellesskapet dør, eller på årsdagen, eller på den 7. eller 40. dag etter dødsfallet, er det en begivenhet som bør løfte blikket utover denne verden og få de troende til å fatte hva troen på den oppstandende Kristus innebærer. Ordets liturgi ved begravelse krever en særskilt grundig forberedelse, ettersom det i gravfølge kan befinne seg troende som sjelden tar del i liturgien, og venner av den avdøde som ikke er kristne. Særlig skal homilien unngå liktalens litterære sjanger, og i stedet kaste lys over den kristne død ut fra Kristus, den oppstandenes lys. Det eukaristiske offer. Når begravelsen feires i kirken, er eukaristien midtpunkt i den kristne døds påskevirkelighet. Det er da kirken uttrykker sitt virksomme samfunn med den avdøde. I den hellige ånd bærer den frem for Faderen Kristi døds og oppstandelses offer, og ber om at hans barn må bli renset for sine synder og for følgene av dem, og bli tatt imot i påskefylden ved bordet i Guds rike. Slik feiret er det gjennom eukaristien at de troendes forsamling, særlig den avdødes familie, lærer å leve i samfunn med den som er sovnet inn i Herren ved å motta Kristi legeme som han er et levende lem på, og ved etterpå be for ham og sammen med ham. Kirkens farvel med den avdøde er å anbefale hans sjel til Gud. Dette er det siste farvel den kristne menighet byr en av sine medlemmer før hans legeme bæres i graven. Den bysantinske tradisjonen uttrykker dette med et farvelkyss. Ved denne siste hilsen synger vi for hans bortgang fra dette liv og for hans adskillelse, men også fordi det finnes samfunn og gjenforening til. Er vi enn døde, er vi ingenlunde skilt fra hverandre, for vi går alle den samme vei og møtes igjen på det samme sted. Aldri skal vi skilles ad, for vi lever for Kristus, og nå er vi ett i Kristus på vei mot ham, og alle skal vi være sammen i Kristus.